sivilisasjonen en ganske tynn hinne. Mm. Og hvis den brister, så kommer det mye fælt fram, og det fæle det går ut over de svakeste. Og det så lett å ta for gitt. Og det så lett å glemme at hver dag så det noen som tar på seg uniformen sin, setter seg i bilen og dykker ned i alt det som vi ikke ønsker å tenke på. Da. Nettopp. Husbråk, vold mellom partnere, kriminalitet. Mm. Fæle mennesker da, brudne mennesker, og det det de gjør for oss alle. Jeg synes at i vårt samfunn så har vi vært veldig flinke til å kritisere dem, ofte uten å forstå kontekst, og kontekst ganske viktig her da. Mm. Samtidig som at vi ganske sjelden takker dem for den jobben de gjør. Ja. Her må jeg haste å si at jeg har et inntrykk av at folk flest forstår dette instinktivt, og respekterer politimannen som bor i nabohuset, og takker for den jobben de gjør, for jeg mener at vi bør ikke være sånn som USA, det sånn thank you for your service, thank you for your service hele tiden. Mm. Men jeg synes at som samfunn så vi ikke flinke nok til å erkjenne at denne jobben må gjøres, og at de folka som gjør den jobben gjør noen ting som faktisk viktigere enn mange av de influensere og andre som vi veldig respekterer. Da. Eller byråkratene, blir utnevnt som årets medienavn for å holde pressekonferanser, for eksempel. Det også litt interessant at vi, selv om når var liksom en politimann, eller noen skal vi si brandmann, eller noen i helsevesenet som fikk en utmerkelse for en offentlig, virkelig eksponering for en utmerket innsats da, for noe. Ja, og så det jo sånn, ikke sant, nå hadde VG en stor sak om Kristoffersen, ikke sant, forsvarssjefen som er spesialsoldat, og så det en sånn stort eksposé om at den operasjonen som han fikk krigskorset for, at de ikke hadde fucka den Taliban-lederen som de trodde at de hadde fucka. Mm-hmm. Og jeg tror det morsomt å se hvordan de brave, de tappre journalistene i VG, liksom, haha, du fikk feil, mann. Og så overser det hvor himla farlig. Det var ikke som at Kristoffersen hadde sittet hjemme med sånn murder wall og sånn der, han må være der. Nei, han fikk et oppdrag om at noen andre trodde at denne lederen var der. Jobben sinnssykt farlig. Det godt mulig at du kommer til å dø, og han gjorde det. Han fikk den mannen. Så det at det var feil mann har knappest hans skyld, og ingenting som tar ifra den utrolige tapperheten og liksom den skill som han viste som soldat i å få dette gjort, og som han fikk krigskorset for. Så det liksom, jeg vet ikke helt hvor jeg vil med dette, men jeg synes at det kanskje et tegn på et samfunn som ikke har helt de rette verdiene, ganske enkelt. Mm.